Det er en av de få ting som jeg ikke har angret på, kan du si. Det er denne saken her. Men det var riktig at jeg tok den opp når jeg fått det på meg som jeg gjorde. Og så langt som er det at det... Det var riktig. Og jeg også hadde for, kanskje også forutsetning for å kunne ta den. Men jeg har i hvert fall ikke angret det. Det er ikke. Jeg kan se selvfølgelig hva det kan ha kostet familien, hva det kan koste andre mennesker, som på en måte blir tvunget til å heise flagg fordi at pressen hadde gjort det. Og at det har sikkert påført mange mennesker mye rart med det av lidelser. Men det forandrer ikke denne saken. Det var riktig å kjempe for barnas rett til å leve, og det er det fremdeles. Tror du at du har såret mange kvinner i en vanskelig situasjon? Ja, det tror jeg nok jeg har gjort. Og jeg har til dels møtt de kvinnene. Et avmektig raseri først. Men jeg har gang på gang også oppdaget at bak det raseriet så ligger det egentlig en erkjennelse av at det er rett det jeg har sagt, det er riktig det jeg peker på, det er et barn, men de kan altså ikke leve med det at dette barnet ikke lever. Ja. Og så viser det seg de er bekjent med dem at bak aggresjonen ligger en veldig skyldfølelse. Men det er jo en skyldfølelse som du har påført dem. Ja, nei. Altså i denne konkrete tilfellet? Ja, i denne konkrete tilfellet er det. Det er om en sted som jeg sa det ikke til folk i kirken, så hadde vi en gudstjeneste på det temaet. Og da sa jeg på den måten at det kan sammenlignes med presten som kommer med dødsbudskap. Han kommer på en måte som en sånn dødsengel, og i det han kommer så er han... Altså han kommer som en fiende. Han kommer som slår ihjel, som skaper sår, som knuser, og han føler seg på sin side også på en måte som en slags skyldig at han kommer med sånn budskap. Og budskapet blir også mottatt som en fiendtlig handling, rett og slett. Så det er en... Fordi at sannheten, den er forferdelig tung både å bære frem, hvis vi overhovedet har litt grann... evne til å føle den i andre menneskets situasjon, så er det en forferdelig sak. Og på den andre siden også ta imot det, selvfølgelig. Altså virkelig måtte se i øynene at det er sånn. Og det, alle sammen driver på mange måter å flykte bort fra de vonde tingene i virkeligheten. Og vi orker ikke å bli stoppet opp. Og liksom blir nødt til å se de øynene enda en gang. Så det er ganske forferdelig. Så den siden, den har opptatt meg en del. At dette med sannhet og sår, det er en forferdelig greie. Men jeg mener det at vi er nødt til å få den sannheten frem. Den som har foretatt en abort en gang, er nødt til også på en måte å evaluere dette om igjen, og si som så at jeg er nødt til å ta denne smerten, jeg er nødt til å eksponere denne smerten, for å vise hva dette egentlig er for noe. Ellers vil min medsøster også i uendelige fremtidstider gå ut etter det samme, og aldri bli advart egentlig, og aldri... For det er forferdelig at en fødsel, pleier jeg også å si. Jeg vet at den varer 9 måneder, kan du si. En svangerskap varer 9 måneder. Men den er bort, på en eller annen måte, så varer den hele livet. Den er uforbyrdet. Det er noe som skulle ha vært, som ikke har blitt. Og det er noe som du selvfølgelig forsøker å dytte langt, langt ned i bevisstheten. Men du er en mor som har valgt ditt barns død. Og for enkelte kan det våkne som en forferdelig skyldfølelse på slutten av livet. Har du noen gang tvilt på at aksjonen din var grunnlagt i Guds vilje? Ja. Altså, det hele er galt når jeg sier at jeg ikke har tvilt.
For det hadde ikke kommet til på en måte som en sånn etterpå-konklusjon. Fordi at... Jeg vil si det sånn at du er nødt til, som menneske, så er du nødt til å tvile på din egen... Holdt jeg på å si integritet, eller hva mener du? Du spør deg selv, hvorfor gjør jeg dette? Og da hender det jo ikke så rent sjelden at du opplever at det finnes en annen stemme, holdt jeg på å si, som sier det, at det du har gjort er galt, og du må ta det opp til revisjonen, du må spørre seg, kan det være riktig det jeg gjør? Har du vært fortvilt noen ganger? På at du gjør det riktig? Har du virkelig følt at det her er det noe som... Vel, jeg er kristen. Og jeg har egentlig lært å mistvile om alle mine gode intensjoner. Jeg vet at veldig mye av det som vi kaller for godt og rett og bra, det er tvilsomt, ja. For vi mennesker, vi er både ærlige og uærlige, og vi søker vårt eget i alle ting. Ja, det gjør vi. Så på den måten har jeg nok tvilt. Og måtte ta det inn i sammenheng med alt det andre, som jeg kan undres på når det gjelder ens egen kristendom, ens egen integritet i forhold til det som er ondt. Jeg kan jo tenke på, for vi er alle utsatt for... selvhevdelse og selvrettferdighet, som vi kaller det på kristelig, da. At du liksom... Dette med at... Altså du, for du overgives jo gang på gang av sånne ting. Du plutselig ser at en tanke som kommer tilbake til deg som en slags sånn pil, og så sier at jaså, det er sånn du behandler dine medmennesker. Det er sånn du tenker om dem. Så det er klart at det også er verdt det, men når alt dette er sagt, så vil jeg si det at jeg har ikke tvilt på det. I den forstand at jeg er overbevist i dag om at det er riktig, og at det er nødt til å ta det frem. Du fikk jo sykdommen din. Ja. Satte du den i noen sammenheng med din prestasjon? Ja, jeg gjorde faktisk det. Jeg hadde i hvert fall en sånn lurende tanke på at den lå ved siden av bare en slags sånn var en slags sånn tegn som kroppen brukte for å signalisere at nå vil ikke systemet være med lenger. Kortslutning. Og jeg opplevde det en gang. Jeg stod på en pekestol, så ned i salen, og der satt en forkynner som... En som i sin tid satte Norge nokså på enden som legepredikant. Var veldig kjent i hvert fall i sørlige Norge. Og jeg visste at han hadde hatt en sånn radikal tilfelle av utbrenthet. Han satt der nede. Og jeg kom på stolen. Og da plutselig så fikk jeg kortslutning. Og begynte å grine. Jeg gikk ned. Og gråt fremdeles ute på gården utenfor. Og faktisk altså, har jeg ikke vært noe særlig i ilden siden en gang. Jeg kan ikke huske noe det var på Stavangerkanten for ikke så alt for mange år siden. At liksom naturen sa stopp? Ja, og... Eller at Gud sa stopp? Kanskje Gud sa stopp. Og jeg følte meg så ynkelig også. Jeg følte meg som en slags sånn... Det var liksom... Ego ble slått fullstendig i filler en stund. Ja. Og det var ego som hadde vært av det, altså. Og så når jeg så han som satt der nede, så var det liksom en slags sånn hilsen. Og da må det være hilsen Gud, da.
Men det har ikke gått ned i det. Det er det vi kaller for sikkert depresjon. Det har jeg ikke gjort. Men det, jeg gikk det inn med en sånn skamfølelse, liksom, at det var slutten. Så du føler ikke at din sykdom er noen slags form for straff fra Gud, fordi ikke du har gjort jobben din eller noe sånt? Ja, men det kan være straff, men det kan i hvert fall være noe som man henger på med for at jeg ikke skulle flakse de aller høyeste regionene. Men vi trenger vekter for å bli holdt nordlunde på plass, tror jeg. De gamle kalte det for kors. Ting Gud legger på mennesker for å begrense mennesker samtidig som de skal gjøre en bedre jobb innenfor de grenser som det setter. Du settes på plass, altså, som det heter. Ja. Det føler du har skjedd med deg også? Ja. Men jeg vil ikke rope det ut fra verden. Hvorfor ikke det? Det er jo absolutt en del av gudstroen. Ja, det er absolutt en del av gudstroen, det er det. Men la meg for å ta det sånn alminnelig menneske, i hvert fall ikke sånn... Synd bekjenner man i skriftestol og ikke for kamera, vanligvis. Og det tror jeg er riktig at det er sånn. Men så mye kan jeg si at jeg er klar over at det at gjennom at jeg har påført så mange menneskers skyld, så har jeg også selv påført meg skyld. Og det kommer jeg ikke utenom. Fordi at jeg også er bare et menneske. Så jeg kan dekke meg selvfølgelig bak det og si sånne ting, men jeg vet at det er rett og riktig at man står til ansvar for det man har gjort. Har du noen gang tenkt på hvordan du blir tatt imot? Da tenker jeg når du kommer til Perlepotten. Ja, ja, jeg har det. Jeg har forsøkt å tenke i en dumme dag. Men jeg vet jo det at hvis jeg skal slippe inn, og det er allikevel det grunnleggende faktum som også sjelsøgeren som sitter på sengkanten er nødt til å forsøke å overbevise meg om. For i den situasjonen så blir mennesket sin verste fiende, sin egen verste fiende. Men så er det da sjelsøgerens oppgave å gjøre meg så liten på en måte at jeg ikke skal hovmode med all min synd, og tro at min synd er så stor og så spesiell, og så helvets from. At jeg kan tilintetgjøre det som Kristus har gjort på korset. Hva er det jeg tror om meg selv? Hvem tror jeg er? Hvem tror du er? Og ofte så foregår sjelsøkerkampen på den måten. Det er jammen ikke noen sånn snillhetssak. Men det er kamp på liv og død om sjelen. Ja. Med alt hva det innebærer. Og jeg er sikker på at noe av det jeg lærte, skal jeg få i saktens forfølge. Men du har ikke dødsangst? Nei, men jeg har det som er bedre. Jeg tror ikke på noen menneske, men jeg har forsøkt å eksponere noe som jeg tror er rett. At sånn er det. Og hvis da en sånn prestemann som Knudsen får tro at han tross alt, og meg, tross alt, ikke på grunn av alt som han har gjort, men på tross alt han har gjort, og tenkt, følt, hele sitt forhold til andre mennesker, at han tross alt dette er frelst. At den kjærlighet som Gud viste oss i Kristus er så sterk at den kan bære meg gjennom alt dette her. Fordi jeg er elsket. Så, så er det noe uendelig stort. Det er det eneste jeg ber om.